brøkkregning for korte og utvide brøkker. Det her kalles forkorting av brøkk når du har multiplikasjon mellom ledd, og bare da så kan du stryke like ledd i både teller og nevner. Det står han bare med AB. Utvidelse av brøkk er egentlig den omvendte operasjonen, nemlig at da kan vi gange med en konstant, eller gange med et tall C, oppe og nede. Det er utvidelse av brøkk. La oss ta et par eksempel. 10 delt på 6. Da starter vi med å faktorisere, for 10 er det samme som 2 ganger 5, og 6 er det samme som 2 ganger 3. Og fordi at det er ganging mellom tallene her, så kan vi da stryke toeren, og står igjen med 5 tredjedel. Så her har vi foretatt en forkorting av brøkk. La oss ta et eksempel til. A i andre minus AB delt på 3A minus 3B. Da ser vi at her er det en A, og der er det en A. Så vi kan sette utenfor. Og vi får A, også en stor parentes. A minus B. Og her har vi en 3er vi kan sette utenfor. Og egentlig ikke noe mer enn det. Og 3A minus B. Måten vi ser at dette er riktig på, er egentlig å gå baklengs, nemlig at A gange A blir A i andre. A gange minus B blir minus AB. Så da var telleren rett. Nevneren, da tar de 3 gange A blir 3A, og 3 gange minus B blir minus 3B. Og da ser vi at vi har multiplikasjon her og multiplikasjon der, og da kan vi stryke D-leddet mot D-leddet. Og vi står igjen bare med A delt på 3. Og dette er altså forkorting av brøkk. Legg merke til en ting, at det er ikke lov å stryke minus B og minus B på den måten. Det er, for der på en måte er det minus mellom ledd da. Det er kun når det er ganging mellom ledd at vi kan stryke, altså forkorte en brøkk. Husk også, det er aldri lov å dele på null.